Den her, den er så fin og prikkete. Se på ta. Ta en noe annet enn den kjedelige høgfjellsfisken, altså. Og se på så frikkene, da. Jeg er så blaut at jeg hadde ikke blitt blautere om jeg hoppet ut i et basseng eller ut i sjøen, liksom. Yes, da var vi ute på en ny tur. En skikkelig høsttur. Det er kaldt i lufta. Og Kong Vinter, han nærmer seg med stormskritt, altså. Nå er jeg bare et steinkast unna hjemme. Og jeg har gått opp en skikkelig motbakke nå. Jeg har gått nesten 700 høydemeter på 2,5 kilometer. Det er brutal stigning, altså. Og turen er ikke over enda. Men du vet hva de sier. Langt å gå, stor fisk å få. Og det er et uttrykk eller uttrykk som vi lever etter, i hvert fall. Det er helt sikkert. Så i dag er jeg med min trofaste følgevenn. Min beste turkompis noensinne, Simba. Han synes det er mer kjekt å gå i lavlandet enn oppe i høgfjellet. Så potene hans der blir utslitt av alle grusomme ura oppe i høgfjellet, så det er godt å gå litt på sti. Dette er en plass som jeg har hatt det her som en favorittvatten i 5, 6, 7, 8 år nå. Fordi at det er stor fisk her, fordi det er lokalt, og fordi det har historie. Det har det. Her tenkte jeg skulle ta opp kameraet nå, så jeg kunne vise dere stengarden. Vi går helt inn til fjellet der, og så sånn. Det er vel for å markere eiendom. Så om det var på 1700-tallet eller 1800-tallet der slo opp, det sto folk her og bygde det her, det vet jeg ikke, men kanskje tidligere også. Men det er litt av en jobb, altså. Det er helt sikkert. Åh. Det er skummelt, for jeg har gått og svettet så en gris i motbakken her. Kledde av meg i bare baris, og så nå har jeg kledd på mat, da. Men jeg blir jo blaut, og da blir jeg kald nå, og nå begynte å gå bortover da. Nå skal jeg liksom ned om der, da, og så skal jeg ned litt igjen. Men jeg har jo heldigvis med meg mer klær, da, så det blir bra. Nei, men altså, jeg tror ikke det trenger mer intro enn det her, så nå legger jeg bort kameraet, og så snakkes vi igjen når fiskestangen er fremme. Nå er det enkel servering på øret, og ja, nytelse av høstfargen. Høsten er min favorittårstid, altså jeg elsker høst. Det er så nydelig. Det er så fint. Det er så rått. Lufta er helt. Åh. Men samtidig så er det litt vemodig. Jeg blir litt lei meg når jeg ser høstfargen komme og kapre fjellheimen, fordi det betyr bare en ting. Og det er at Kong Vinter er rett rundt hjørnet. Og da er det plutselig 6, 7, 8 måneder 9, 10, kanskje 2 måneder der det ikke er råd å fiske i fjellet. Isfiske, det er jo kjekt det også, men det er på langt nært det samme. Tenkte jeg måtte filme helt til man så vattnet dukke opp borte her. Ser at tåka sniker seg inn på. Så det er litt sånn sumpområde i går, ja. Det er ganske vått nedover her. Der ser man det første vattnet litt sånn komme til syne i hvert fall. Grunnen til at fisken er så stor her, det skal dere høre. Det er at annenhver fisk må få nedi her. Det er vanskelig å få, altså. Men annenhver fisk, den har stor frosk i munnen. For nede her, så det kryr av frosk.
Altså, det er nesten sånn du må gå og passe på der du trakker for å ikke trakke i frosk. Og det er fisken han sier at altså, når det kommer frosksvømmende ned i vannet. Han spiser altså frosk, og det er derfor han blir stor. Jeg har dratt mange froskekadaver ut av munnene på fiskene nede i det vannet her. Da er vi her. Like spennende hver gang ta, altså. Jeg legger frem en kamera bare. Så tar vi de første, da tar vi jomfrukastene, og så ser vi i steik, tror jeg, altså. Det kastet her tror jeg er livsfarlig, altså. Såpass grunt vattnet at i høgfjellet så er det ofte sånn at jeg kaster og så lar jeg sluken synke i 5-10 sekunder, så jeg fisker langs bånd. Det kan du ikke gjøre her, her setter du det fast med en gang. Det er ikke noe djupt. Og det er masse ting på bunnen, masse grass og driv. Nei, vi får flyttet oss litt. Jeg har ikke sett noe fisk etter i første par kastet her. Der ser man bølger etter fisken som lå her, vet du. Det lå en fisk her, så han har sikkert vært oppe her og gitt. Den lå i hvert fall rett ned her. Jeg så den ikke heller, altså. Jeg så bare sjokkbølgen. Det var artig om jeg tok en fisk her også. Det kan jo hende jeg ligger, vet du. Kan se for meg at det kanskje ligger en fisk her, da. Ja, det gjorde det. Åh, det var en fin fisk. Han lå akkurat her i tryden lå. Og han lå under bekken her. Om det er tilfellet ikke, det vet jeg ikke, altså. Men da har vi sett 2 fisker som ligger langs land. På den første bare 50 meter. Her er det kanskje... Ja! Åh, det er store fisk, altså. Så dere, gutta? Det er kult, altså. Det er litt sånn, man kan kaste ut mot midten av vannet og lure på hvorfor man ikke får fisk. Og så er det fordi storfisken, han ligger inne i land. Gjerne litt innåt bekka og sånn. Her er det kanskje en typisk plass at den ligger og kules ved. Første skikkelig bekken. Det er sikkert fisk her, vet du.
Her også. Kan ligge masse fisk inne her. Så elven her. Og bare chille. Og det ligger helt sikkert fisk under der. Jo da, men siden jeg satt med oss fast i et tre, så har jo tåka kommet og slukt oss i hvert fall. Nå ble det trolsk. Men det er kaldt altså. Jeg ble litt blaut. Simba er litt lei. Og jeg har fått 3 på kroken. Så det er god stemning. Fisket jeg hardt i meg ned på det nederste vattnet. Beveger jeg meg opp nå på det øvre. Tenkte jeg skulle se om jeg klarer å ta flere gytørretter i action. Det må jo ligge noe i natten. Det her må jo være bygd, så steinene her. For at det skal være ei sånn hovedgyteelv, kanskje. Her, vet du. Ser at det er godt folk her i hvert fall. Det er fotspor. Satt på atomsild nå, så jeg ikke fikk noe respons på sølvskjei. Men taktikken blir det samme. Prøv å kaste ut mot sivet. Se om det er noe respons. Men her så kan jeg garantere dere at ørreten ligger i land her, og så kommer pilene ut. Når vi går oppå her nå. Her vet du, står det sikkert rett. Nei, det gjør ikke det faktisk. Fordi hvis du ser retten her, så er det liksom, ofte så er det lomme da, som går liksom under bakken, så at vattnet fortsetter litt, og derunder da ligger fisken og gjemmer seg. Så han blir jo på en måte, han får skjul han da liksom fra bakken. Så det er jo, det er ikke så dumt. Han er jo tydeligvis funnet ut da at det er strategien. Men jeg har ikke sett noe fiskbiler herfra enda nå. Kanskje det betyr at den er utpå. Kanskje det får en fisk da på kroken. Det kan jo hende. Nå har vi gått ned på det nederste vattnet. Det øverste vattnet var såpass grunt at det var umulig nesten å få fiska. Så jeg konkluderte med at fisken, eller jeg vet jo fra før at fisken er like vanskelig å ta her som i mange høgfjellsvann. Det er sikkert visst. Ja, vi har nå filmet og sett et par som har pilet ut fra land, og som gjemmer seg inn i sivet, men ja, det hjelper meg at jeg fisker langs sivet. Jeg prøver å finne enden av sivet, og så kaster jeg langs, og så håper jeg på at fisken skal komme ut fra sivet og hugge til. Men det er vanskelig også. Han er kresen oppe her.
Det hadde vært artig å prøve meg som froskesluk, så jeg vet at fisken spiser frosk. Prøv andre veien da. Prøver liksom å komme med så nærme sivet som mulig da, uten å risikere å sette meg fast. Yes! Yes! Det er ikke noe høyfjellskubbe, men det er stinnigt artig å lure en også. Det er klart, jeg risikerer mest når jeg skal vise på kamera, men vi prøver noe lærlig i det. Det ser ut som en... jeg tar det tilbake. Det ser ut som en stor og fin fisk, altså. Oi. Se seg fargen, da. Oi. Jeg har ikke skrudd på brems. Det er dumt av meg, altså. Oi. Ikke inn for masse heller, kanskje. Det er skikkelig fin fisk, altså. Artig. Og den her, den er så fin og prikkete. Se på ta. Ta noe annet enn den kjedelige høgfjellsfisken, altså. Se på frikkene, da. Den sitter ikke så forferdelig godt, tror jeg. Og det passer bra, fordi jeg skal ikke ta den. Det skal ikke... Det er faktisk skikkelig fin fisk. Det er godt over halvkiloen, altså. Der trodde den gikk, men han sitter fortsatt. Ikke ha med havgutta, for det er da dere får fin fisk. Så fin fisk! Artig, altså, Simba. Ser du? Så fin fisk. Han blør en del, så det kan godt hende at han her ikke overlever. Jeg ser han blør litt. Der går han. Jeg vet ikke, altså. Jeg tror han... Enten så overlever den, eller så er det kultivering, sant? Ikke noe å tenke på da. Det er ikke akkurat villaksen jeg driver og tar. For å si det sånn. Deilig, altså, gutta. Yes, det smaker så godt. 2 timer å gå inn. Noen år tilbake. Kaldt, og så sitter den, og det er alt glemt. Begynner å bli litt lei, da. Du er flink gutta, altså. Ja, vi skal få masse godbiter. 2, 3 og 4 ganger så stor som det der. Så jeg skal fiske meg rundt resten av vattnet nå før jeg springer med halen mellom beina, altså, fordi det er kaldt med blaut boblejakke, altså. Og det er ikke mange grader i lufta heller nå. Det er erthugg, altså. Det er alltid erthugg som er... Ikke alltid, da, men det er ofte erthugg som er forskjellen på suksess og nederlag. Her igjen kommer jeg til enden av sånn sivrekke. Så stiller jeg meg på enden, og så bare kaster jeg innover langs, så nærmer jeg bare tør. Så er det... Kan det være heldig at vi hender at vi heldig egentlig, altså.
har lyst til å gi en venn som har dere her da. Jeg har lyst til å gi en motsatt shoutout til Fish King. Sikkert mange av dere som ser på hans sine videoer. Jeg har sett masse av hans sitt greier i år. Jeg kjøpte 2 nye teleskopstenger av han. Eller jeg var en kompis kjøpte, og jeg anbefalte, han spørte hvor skal vi kjøpe da. Så sa jeg Fish King. Kjøpte 2 teleskopstenger, og snellen for så vidt også. Snellen var bra. Men de 2 teleskopstengerne, jeg og kompisen min, vi knekte altså stanga på samme turen, på første turen vår. Begge 2, nøyaktig samme stang, og nøyaktig samme ting skjedde. Altså, tuppen knakk. Og det var ikke, altså, det er jo min teleskopstang nummer 20, eller sånn. Det har jeg fisket med veldig mange år. Sendte mail, spurte hva piss er det du har fått inn på laget nå. Det har jeg heller ikke. Det er 3 måneder siden. Ikke fått svar. Så hvis du skal kjøpe stang, da anbefaler jeg ikke å kjøpe med en Fish King. Jeg anbefaler egentlig ikke helt tatt heller, fordi han svarer jo ikke på mail, så hvis det er noe... Jeg har faktisk en annen kompis også, som kjøpte utstyr og sånn, og det ble sendt feil plass, så han svarte heller ikke på mail til han heller. Så det er smekk på pungen, altså. Det går ikke an å drive nettbutikk, og det er greit nok hvis du har kjøpt inn en dårlig stang, men da går det an å si, ja, det var kanskje en dårlig stang det her, og sende en ny her. Men det er jo ikke svar i det hele tatt. Jeg skjønner jo at han er sikkert ute og fisker han også, men jeg synes det er heller svagt, altså. Og da kom regnet tilbake. Ja. Grunnen til at jeg kom på det er fordi at jeg må ha med ny stang. Mamma? Oi, nå ringer mamma. Nå må du komme hjem, sa hun. Så lurt å høre på mor seg, gutta, sant? Så da skal jeg ta et par kast her, men ikke si til henne. Så fer jeg hjem. Så at tåka søger nede i bygda. Da har vi hørt inn noe ras, stenras. Argeslig. Par kast her da, boys, så runder vi av. Det viktigste var egentlig å få den fine fisken, og forfriskende for høyfjellssjefen, og se hvordan lavfjellets fisk ser ut fortsatt. Masse fine farger og sånn, det er kult. Det er kjempekult. Ja, nå blir det. Gutta, når jeg har dere her, ta og følg med på Instagram. Hoifjellsvandreren, eller bare søk på Knut Håkon Stenrud, navnet mitt. Den har jeg egentlig nettopp opprettet. Jeg har egentlig aldri vært noe særlig på Instagram, men jeg postet bilder av fisk og sånn der da. Og så gjerne subscribe på YouTube også, fordi jeg må ha 1000 subscribers for å få sånn monetization. Det hadde vært veldig kult, at man får penger per views, liksom. Så jeg er klissblaut, det er kaldt, og det kom grisetett tåke her nå, sånn at her er det så vidt råd å se hvor man skal, og hvor man er. Så det er Finn tilbake på klokka som blir redningen nå. Men altså, jeg hadde klart å funne veien lell, altså, det er ikke noe med det. Tror jeg i hvert fall selv. Så jeg skal ikke ha noe dødsfall i heimfjellet til Knut. Dere skal slippe å bla opp på VG at Norges største ørretinfluencer. Da må det i så fall stå Norges beste ørretfisker. Største, beste og best trente ørretfisker. Gikk bort i fjellet etter dramatiske timer. Han vil bli husket for de store ørretene hans.
Åh. Nei, jeg må... Ja, kom deg, gutt. Ja, flink. Ja, kom deg. Uff, tenkte ikke på han din nå. Ja, så flink du er. Kom deg. Ja, dyktig. Ja, kom her. Sånn, ja. Ja, du er dyktig. Ja, kom deg. Kom deg. Ja, kom deg. Yes. Ja, så flink. Åh, tøffingen. Hæ? Ja, du er nå så flink en hund. Hæ? Ja, det er bra. Nå skal vi ikke opp oss hjem. Aha. Han er litt forsiktig, ja, hunden, altså, så jeg blir veldig stolt når han tør å ta sånne elvekryssinger og sånn. Må bare lære seg at det er trygt, så lenge vannet ikke er sånn alt for høyt. Det verste med denne turen her, det er jo at jeg må opp igjen 300 høydemeter nå, før jeg skal ned igjen 800, så jeg er ikke ferdig med høydemeterne. Men jeg får i hvert fall varme meg opp. Som du ser fremover her, det er ikke siktet så bra. Vi ser 30-40 meter kanskje. Men jeg holder noe varmen i hvert fall, så vi skal ikke dra dramatikken av skaftet her, liksom. Det ordner seg. Men det er klart, har jeg vært en Oslo-boy nå? Fitte i grisen. Da er jeg der, hva? Hvor faen er stien han? Jeg glemte det jeg skulle si nå. Det var noe om at selv om det er fra byen, så trenger det ikke være byfis. Der er stien. Yes! Ah, så deilig. Der er man noe blåbær. Kommer deg ut. Noe blåbær. Så godt. Det går bra også, gutta. Ikke tenk på det. Det var kaldt, så det var så bra. Skal man lage god TV, så må man vel være litt overdramatisk. Er ikke sånn da? Er det gutt? Nei. 10 timer senere så er vi begynner å nærme oss bilen nå. Vi har kommet oss over toppen og er på godt vei ned til bygda. Regnet har holdt på og herja, men tåka har lettet litt nå, så det er god sikt. Så nei, det går greit å være kald og blaut, altså. Eller det var ikke det går greit å være blaut så lenge den ikke er kald, og så lenge jeg småjogger opp og ned, eller ned nå da, så går det bra. Men jeg er så blaut at jeg hadde ikke blitt blautere om jeg hoppet ut i et basseng eller ut i sjøen, liksom. Det er fullstendig gjennomblaut. Så ja, jeg skal gi en siste liten update når jeg kommer til bilen nå, og så ser vi da. Klink fasit på hvordan å fryse i hjel i fjellet da. Ha, klærne mine er så tunge nå, altså det er helt finner. Men både bikkje og mann er i godt hold. Det er ikke noe å klage på da. Det har vært knappe mila og knappe 900 høydemeter senere. Oi, oi, oi. Det blir en tur som blir husket, alt det her. Det er helt sikkert. Så da er det bare å notere seg hva han ikke skal gjøre på tur.